Dette her et sjette grads polynom. Et sjette grads polynom har en eksponent som har opphøyd i sjette. Så den høyeste eksponenten er det som avgjør graden av polynomet. Og vi ser her vi mangler et femte gradsledd, et fjerde gradsledd og et tredje gradsledd og sågar et andre gradsledd i denne her. Men det er fortsatt et sjette grads polynom fordi at vi har tross alt en sekser her. Så det er det høyeste som avgjør det. Og hvis vi nå... Skal vi se, det var feil. Og det jeg har lyst til er egentlig å gå rett på et eksempel. For det at å finne nullpunktet til et førstegrads polynom, det er jo bare en lineær ligning, en rett linje. Det er relativt enkelt. Hvordan finner vi finner vi nullpunkter til en andregrads ligning, et andregrads polynom? Hvordan finner vi de nullpunktene til et andregrads polynom? Det er ett ord jeg er på jakt etter i den sammenheng. ABC-formelen, ja. Det stemmer. Og så spurte jeg, finnes det et tilsvarende utvidet generell ABC-formel for et polynom av høyere orden? Finnes det en utvidet formel for nullpunktene til et tredjegrads polynom? Ja, det finnes en formel, og den er så komplisert at ikke heller vet hva den er. Den eksisterer. Men eksisterer det en tilsvarende ABC-formel for et fjerdegrads polynom? Jeg er faktisk ikke sikker selv. Jeg tror ikke det. Så allerede på 4 så greier vi ikke å gjøre noe mer. Vi greier egentlig ikke å gjøre noe på 3-en heller. Det vil si, i teorien så gjør vi det, men det er veldig komplisert. Men i et fjerdegrads polynom så finnes det ikke en eksplisitt formel for løsning av nullpunkter generelt. Så fort blir ting komplisert. Men det er jo relativt komplisert andregrads polynom også. Den ABC-formelen er jo relativt komplisert, og da er vi bare et andregrads polynom. Og tredjegrads polynom så blir det kjempevanskelig. Og fjerdegrads så går det ikke generelt. Så vi må finne andre metoder på å finne nullpunkter for et fjerdegrads polynom eller femtegrads polynom eller noe sånt. Så må vi finne da andre metoder, for de har ikke noen formler å bruke. Så jeg tror jeg har lyst til å gå direkte på et eksempel, i stedet for å bruke for mye tid på teorien, for det er så teoretisk. La oss gå på side 65 og ta et eksempel med en gang. Side 65 i kompendiet. Eksempel, side 65, og vi har da tredjegradspolynomet g av x likt x i tredje minus 3x i andre minus x pluss 3. Og da kan vi lese høyt det som står der i kompendiet, så dem av dere som har kompendiet foran dere, kan jeg gjerne bare se på kompendiet her, der det står, Det finnes eksplisitte formler for løsning av nullpunktene for en tredjegradsligning. Men den er så komplisert at det ikke er en del av det kurset her, og til og med jeg skal si, jeg vet ikke hvordan den ser ut, i hvert fall ikke i hodet. Man kan likevel løse nullpunkten til noen tredjegradsligninger ved å bruke noen faktoriseringsmetoder, og det er flere teknikker vi har. En teknikk, det er jo rett og slett å plotte og se. Det er kanskje det aller enkleste. Skal vi prøve på en liten ting og bare se på det der? La oss si at vi har et dataprogram. Skal vi se hvor var det var han? Nei, det var... Bare jeg fant den linken. Hvor det var han?
skal hva er det der da? Der er det. La oss prøve å plotte dette her. Det var x opphøyd i tredje, var det det? X opphøyd i tredje minus, og så hva var det mer var det? 3 ganger x opphøyd i andre minus x minus 3. Stemmer det? Pluss 3. Pluss 3 var det, ja. Bra. Kanskje også? Jeg tror det var rett gjort. Der, skal vi se. Vi kan bare blåse den her litt opp. Der, plottet jeg den. Sånn ser den der ut. Og hit en lur metode da. Det funket fint. Og dette er en av metodene vi kan ha. Og en annen metode er rett og slett prøve og feile. Så utenfor den her så ser det ut til å være minus 1, 1 og 3. Ser du? La oss teste. Prøve og feile metoden. Prøve og feile metoden. La oss ta g av minus 1. La oss prøve systematisk med den. G av minus 1, det blir. Satte vi ned. Minus 1 opphøyd i tredje. Minus 3 ganger minus 1 i andre. Minus minus 1 pluss 3. Hva blir dette her? Minus 1 i tredje. Minus 1 ganger minus 1 ganger minus 1. Hva er dette her for noe? Minus ganger minus gir pluss, og dette blir pluss 1 ganger minus 1, og pluss og minus gir. La oss prøve en annen ting. Minus 1 i andre, hva er det? Det er minus 1 ganger minus 1, og det blir minus og minus gir pluss 1. Det er rett. Ser dere regelen? Hvis dette her er et oddetall, 2, 4, 6, 8, 10, så blir det pluss. Hvis dette her er et like tall, mener jeg. Hvis dette her er et like tall, 2, 4, 6, 8, 10, oppe her, så blir det 1. Hvis dette her er et oddetall, altså 1, 3, 5, 7, og så videre, så blir det negativt. Og siden dette er et oddetall, så blir dette negativt, minus 1. Minus og minus til pluss, og 1 i andre er jo bare 1, så det blir pluss 3. Minus og minus til pluss, og så pluss 3. Der har jeg gjort, ser dere hva jeg har gjort feil her? Minus 1 i andre. Dette blir positivt, totalt, og negativt. Så det blir sånn. Minus 1 og pluss 1. Minus 3 og pluss 3. Er lik 0. G av 1. Skal vi prøve det? 1 i tredje, minus 3 ganger 1 i andre, minus 1 pluss 3. Hva det blir? 1 minus 3, minus 1 pluss 3. Hvem som ser det? 0. Bra. Så det går an å finne. Men vi har ikke noen formel for det, i hvert fall ikke en enkel formel. Det eksisterer for tredje grad. Men vi kan gjøre det ved andre metoder. Så det går an å finne, altså. Og siste
G av 2 er lik 2 i tredje minus 3 ganger 2 i andre minus 2 pluss 3. Hva det blir da? 2 i tredje er 8. To i andre er 4. Tre ganger 4 er 12. Minus 2 pluss 3. Hva det her blir da? Har jeg gjort en feil her? Det skal være 1 her. Ser du det? Skal det være 1? Nå har jeg gjort en feil her. Det er 1, ja. Nei. Det skal være 2 her. Det skal være 2. Det er 3 det skal være, ja, selvfølgelig. Ja. Vi så at det gikk ikke opp. Ja, men heldigvis, det var prøve og feil i metoden, og dette var litt feilig. Da var vi ferdig med feiling-delen. Vi ser at det er G av 3 som er nullpunkt. 3 som er lik. Da må vi prøve på igjen. 3 i andre minus 3 ganger 3 i andre minus 3 pluss 3 er lik. Nå ser vi at det går. For nå går den mot den. Og her er 3 i tredje minus 3 i tredje. Right? Er det flere nullpunkt, potensielt? Det kan hende at det er flere nullpunkt som vi ikke har funnet. Eller? Nei, hvorfor ikke? Ja, dette er tredje gradsligning. Og hvor mange nullpunkt kan vi maks ha da? Maks? 3, ja. Dette er taket. Ferdig. Dette kan være en oppgave på eksamen som dere kommer til å få. Da står det oppgitt tredje gradsligninga, og den har nullpunktene minus 1, 1 og 3. Altså x1 lik minus 1, x2 lik 1 og x3 lik 3 er nullpunktene til denne tredje gradsligninga. Det er altså de verdiene for x der kurva skjærer x-aksen, der den er null. Og det ser vi er her på minus 1, det er der på pluss 1, og der på 3. Skriv dette tredjegradspolynomet på faktorisert form. Og er noen som har lyst til å komme fram på tavla og skrive? Da kommer dere på YouTube også, altså. Vi skal, oppgaven består i, det her er tredje gradspolynom, og vi har disse nullpunktene. Da er oppgaven følgende, skriv dette her, tredje gradspolynomet, på faktorisert form. På produktform, på gangeform. Er det noen som har lyst til å komme frem på tavla og skrive det? Her er kritt. Er noen som har lyst? Er noen som har lyst til å si svaret da? Er det slik at du tar x
Akkurat sånn. Jeg kan si det høyt, for det var helt rett det hun sa. Og for jeg tror ikke dere andre hørte det. Det er sånn at, husker dere hvordan vi gjorde det med ABC-formelen? Hvis vi fant to nullpunkter, så kunne vi faktorisere det der. Husker dere det vi skrev? Hvordan siden var det ABC? Jeg kan finne det for dere, så dere slipper. Men vi hadde her, så ser vi at her var ABC-formelen. Og ABC-formelen, det var sånn at dersom vi har funnet nullpunktene, så kan den faktoriseres på den måten. X minus X1, X minus X2. Der X1 er lite, pam, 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 og X2 er gitt ved denne. Og det var når vi hadde et andregradsligning, for da har vi maks to nullpunkt. Nå har vi et tredjegradsligning. Og hvor mange sånne ledd tror du vi får da? Jeg tror det, ja. Så jeg tror det blir x minus x1, x minus x2, ganger x minus x3. Faktorisert form. Dette er faktorisert form. Dette er vanlig form. Ok. Så setter vi inn da. Er lik. X minus x1, det var minus 1 gange x minus x2 som var 1 gange x minus x3 som var 3. Minus og minus gir pluss, så da kan vi gjøre sånn. Dette er en fjerdegradsligning. Anta at x1 og x2, la oss si x er lik 1 og x2 lik 2, bare for å gjøre det enkelt. Anta at x1 lik 1 og x2 lik 2 er nullpunkter til denne her. Hvordan kan vi skrive h av x på faktorisert form? Hvis dette er tredjegradsligning, så skriver jeg på den formen. Hvordan kan vi skrive denne? H av x. La oss anta at det er bare to nullpunkter til en der. For dette er fjerdegradsligning, kan maks ha 4. Men den kan ha mindre. Så la oss si da at vi ikke har maksen den gangen her, men vi har bare to nullpunkt til fjerdegradsligning. Det går an. Og den ene nullpunktet er ved x lik 1, og den andre nullpunktet er ved x lik 2, for eksempel. Da kan vi bare skrive det på denne måten. Det er maksfaktorisering. Og det her blir noe her nå, det vet vi ikke hva er. Det kan vi finne for polynomdivisjonen da, for eksempel. Men da vet vi i hvert fall at det kan skrives på den måten. Med andre ord, det er en sammenheng mellom faktorisering og nullpunkt. Hvis vi har nullpunkter til en figur, for eksempel den her, og den her har vi plottet her nå, her er en tredje grad, og denne her har faktisk tre nullpunkt, minus 1, 1 og 3, da vet vi at den kan skrives sånn.
For det ser vi jo allerede her nå. Hvis vi setter inn x lik 3, da blir dette her 0. Og uansett hva det her blir for noe, så er det 0 ganger noe, det er alltid 0. Hvis x'en er lik 1 da, hva blir den her da? Minus 2, ja. Og den her blir 2. Mens denne derimot, det blir 0. Og da blir det her 0. Ok. X lik minus 1. Hva blir den her da? Minus 4, ja. Og den her blir minus 2, ja. Og den her blir 0. Da blir det 0. Et siste eksempel. Skal GHIJK av x da. Det der, hvor stor, hvilket polynom er dette der? Hvor høy grad har dette polynomet her, k av x? Første, andre, tredje, fjerde, femte, sjette, sjuende, åttende. Første, et forslag. Er dette her et førstegradspolynom? Andre, tredje. Hvorfor er det tredjegradspolynom? For at vi skal gange den x-en med den x-en med den x-en, og da får vi tre stykker. Det er tredjegradspolynom. Dette tredjegradspolynomet, hvor mange nullpunkter har dette tredjegradspolynomet? Kan maks ha 3, ja. Og akkurat dette her, hvor mange har dette spesifikke? 3. Hva er nullpunktene? For hvilken verdi av x er dette her lik 0? X1, hva er første nullpunktet? Minus eller pluss 17? Minus eller pluss? Opp med hånden, så alle som mener pluss. Og alle som mener minus. Ok. Det er pluss, for hvis jeg setter inn 17 her, så blir 17 minus 17, det er 0. Så det er pluss. X2, hva er et annet nullpunkt, er minus 3, ja. Fordi vi må sette inn minus 3 da, for å få 0. Og det tredje og siste nullpunktet, hva er det? Minus 5, ja. Skal vi plotte den og se hvordan den ser ut? Kan vi se? Da var det x minus 17, x minus 17 gange, og så var det x pluss 3 gange x pluss 5. Var ikke sånn da? Der. Ser vi. Det er litt vanskelig å se her da, for dette var litt sånn store tall, men der ser vi 17. Der ser vi 17. Og ja, det var faktisk litt vanskelig å se, for disse her var så nære for andre. Minus 3 og minus 5 var så nære. Men det som skjer her, skal jeg prøve å tegne denne her. La oss ta et annet eksempel, da, slik at den er litt... La oss ta 15 da. Så blir det minus 15. For da blir det enklere å se, for det her var så tett. Så tar vi her 15 i stedet for. Oi, sant. Der blir den bedre. Der ser vi. Der er det midt mellom minus 10 og 20, det er jo minus 15. Der er det ene nullpunktet. Minus 15. Selv om det står pluss 15 der, så er det minus 15 som er nullpunktet. Fordi at minus 15 pluss 15 er null.
Og så er det der. Det er det andre nullpunktet. Ja, men det er jo minus 3-eren vår. Og så er det 17 som er her ute. Stemmer. Jeg kan ta og sende dere den linken der, så her kan vi gjøre utrolig mye på den der Wolfram Alpha. Det er en sånn online-kalkis som du kan tegne, så gjør den tegnet og gjør alt mulig rart. Og hvis vi går ned nå, så ser vi der, så ser vi at du kan, måten du kan skrive det på, alternative former, nullpunktene har den funnet, roots, diskriminant, ja, det er forskjellige ting som vi ikke har lært om henne, da, og den deriverte og den integrerte. Så her er det fryktelig mye ting vi kan kose oss med om kveldene og se på. Vi kan legge ut den linken på Facebook-gruppa vår. Så hvis vi slår ut nå på side 66 i kompendiet, så har jeg formulert dette her i egen setning, og jeg har ikke gått lenger enn til tredje grad, fordi at når vi har skjønt tredje grad, så skjønner vi tegninga. Så hvis vi går ut der nå, så ser vi at ok, vi har et tredje grads polynom på den formen, og så antar vi at det har tre forskjellige nullpunkter, da kan det skrives som bam-bam-bam-bam-bam-bam på faktorisert form. Og hvis det et fjerdegradspolynom, da skjønner vi fortsatt tegninga. Hvis det et femtegradspolynom, så skjønner vi fortsatt tegninga. Så vil jeg at du skal slå på side 69. Og på side 69, der skal vi tegne noen små figurer som vi har tegnet igjen. Da skal vi, det er for å repetere litt. Og da skal vi tegne de tre figurene som vi har gjort før, men vi skal tegne dem også her, for de er såpass viktige. Og det er tre små figurer, jeg håper vi får plass til det. Og hvis vi har en figur her på venstre sida, på side 69, og en pitteliten en på venstre sida der, og så en pitteliten en til venstre for denne boksen, tredje og siste boksen. Så vi tegner små figurer til venstre for boksen, nederst på side 69. Så hvis vi har en førstegradsligning, i sånn som det her, så ser vi da at den kan typisk se noe sånt ut. Og da ser vi her at dette er et nullpunkt. Da ser vi her at det er førstegradsligning som er på denne formen her, og den skal være lik null. Den har maks et nullpunkt som er gitt ved dette. Hvorfor er dette der formelen for en førstegradsligning? Skal vi kladde litt på siden og se hvorfor det er sånn? Vi skal finne f av x er lik ax pluss b, det er i førstegradsligning. Og skal jeg finne nullpunktene til den? Det er når f av x lik 0. Og når f av x lik 0, da er det samme som ax pluss b er lik 0. Hvordan finner vi et eksplisitt uttrykk for x-en da? X alene. Ja, flytter b over, ja. La oss gjøre det. Ax er lik minus b, ok? Så deler vi på a. Så deler vi på a, og hvis vi deler på a på ene siden, så... Yes. Og hva var poenget med å dele på a, da? Får du bort det ax. Ja, og så står det av med x er lik... minus b, del på a. Og det er det som står her. Stemmer. Så da tegner vi denne figuren att med denne boksen her oppe. Denne figuren. Neste figur.
Andre grads ligning, finner dem en lik 0, den har maks 2 nullpunkter. Hvordan skal vi tegne den da? Skal vi tegne den sånn? Der, et nullpunkt der og et nullpunkt der. Men det kan også være sånn. For ikke å snakke om at det kan være sånn. Hvor mange nullpunkter er denne? Grønne? Gule? Ja. Så denne figuren kan vi tegne inn her, til venstre for denne boksen i midten. Ok. Hvordan skal vi tegne en tredjegradsligning da? Den kan gå sånn. En, to, tre. Den figuren kan vi tegne her. Nederst. Til venstre for boksen her nede. Men det kan hende at vi har en sånn der. At vi har en sånn som det her. Og hvor mange nullpunkt har den grønne? To. Ok, men det kan hende at den er sånn som det her er faktisk. Den gule. Hvor mange nullpunkt har den gule? To eller ett nullpunkt, den gule. Rekker på alle som mener to. Ok, det var to stykker. Tre, fire. Hvor mange som mener en? Det er bare et nullpunkt, og det der. Det her er ikke nullpunkt, der skjer den y-aksen. Den er ikke null der. Det er skjæringspunktet der. Skjæring med y-aksen. Der er også skjæring med x-aksen, men der er nullpunkt. Nullpunkt er bare når du har skjær, når y-en er lik null. Altså, nullpunkt er bare når du skjær denne. Dette er ikke en nullpunkt. Og her er jo y-en et eller annet. Her er y-en for eksempel 7, eller whatever. Men her er nullpunktene. Det er altså der y-verdien, funksjonsverdien, er lik null. Og der funksjonsverdien er lik null, det kalles nullpunkt. Og så er spørsmålet, kan en tredjegradsligning ha null nullpunkt? Altså ikke skjære x-aksen i det hele tatt. Går det an? Ja, sier folk. Hvordan skal det foregå? En dag skal han tegne en prinsippskisse, i hvert fall i lufta. Han starter på y-aksen. Han starter med? Starter med? Han starter med en smiley. Ja, men hvis det er sånn da, da er det en andre gradsligning da. Ja, og så fortsetter den hvordan sånn da. Og så sånn igjen. Ja, men da blir det, da er det, her er jo fjerde gradsligning. Ok, skal vi se om jeg er ikke sikker på om jeg forstår. Skal vi se, la meg kladde her. Hvordan går det, hvordan kan en fjerde, tredje gradsligning gå som gir null nullpunkt? Nei, kom og tenk. Er dere med på bakerste benk? Bra. Tegn den her, en egen graf. Sånn, sånn. Der er y.
Og der x. Jeg er ikke helt sikker på om det er det. Nei, men bare prøv. Ja, men man kan jo fortsette oppover her. Han stoppet ikke der, så han går sånn som dette da. Og så sånn som dette. Men dette her, det er jo fjerdegradsligning. Faktisk. Så det er ikke så dumt forslag, altså. Dette her er fjerdegradsligning. Fordi at mens en tredjegradsligning, den må gå enten nedover eller oppover på ene siden, og så må den gå andre veien, den andre veien. Ja? Hvis den går som en Z, altså du mener sånn, sånn som dette, ja, da er det ikke en funksjon for å ha multiple verdier. Det er sånn at multiple verdier, det betyr at fordi hvis du går her, så har du en verdi der, og en verdi der, og en verdi der. Fordi at det er en argument, så skal det finnes bare en og bare en funksjonsverdi. Det er en definisjon vi skal komme tilbake til i kapittel 2. Så det går heller ikke. For hvis vi ser på en tredjegradsligning, for eksempel den her, siden dette er et oddetall, så må den her, når x-en blir negativ, så må den gå til minus uendeligheten der nede. Slik at hvis vi ser på den her, fordi at når vi får negativt, vi får noe som er negativt, og så blir kjempenegativt, så må det her gå til minus uendelig når x-en blir negativ. For vi sa jo at et negativt tall oppe i tredje, som er et oddetall, noe negativt oppe i tredje, det blir minus tre ganger, og det blir totalt minus. Så totalt minus, så må den her gå til minus uendelig før eller senere. Så den her må gå til bottens bunn når x-en blir veldig negativ. Og så går vi andre ekstrem tilfelle. Jo, det er hvis x-en blir kjempestor, positiv altså, kjempestor, da må den gå til himmels. For da vil den her vokse og vokse og vokse, og noe positivt, hvis du tar for eksempel 10 oppe i det tredje, så blir det 1000, 100 oppe i det tredje, er 1 million, og går kjempefort oppover. Slik at denne, den må ha minst et nullpunkt. Faktisk. Må ha minst et nullpunkt. Den kan ikke ha null. Den kan ha ett, den kan ha to, og den kan ha tre. Det er de tre mulighetene. Den kan ikke ha null nullpunkter. Neste time så skal vi gjøre øvinger, og så skal vi i morgen holde med prosentregning, og så begynner vi med funksjoner i morgen. Da tar vi en øvingstime. Må dere se på YouTube nå etterpå, for da kommer du på YouTube.